Hefur du áhuga í at arbeiða innan holst og røkt? Ella starvast du longu her og ynskir du a betrun faglig førleganar og møguleikan fyri at fáa fast starv? Så holstskúlin í Súrøðni holt vísn nega fyri teg. Og finnur øll nokk go ampa í skúlan nú. Ætt vera samskifta at vera faglig. Jeg heter Tore Sørensen, og jeg helserektor. Da du ikke er i skolen, føler du at det kanskje er synd til mer atterhildene ved å si at hun har mening. Jeg heter Annika Rasmussen, og jeg helsehjelper. Så føler du min anpå var bedre nå til jeg finner skolen, og finner jeg at jeg ser et år av hva det er jeg observerer, og ikke bare tveis at det tar seg ut fra kjenslene og øren, men nå er det som ja, bedre året med at jeg skulle snakke vi om det. Jeg heter Kristina Bergstøtter, og jeg helsehjelper. Søk inn den 15. mars og les Moira og helseskolen.fo.